Hei, hei, hei. Hei, takk for sist. Velkommen. Velkommen til Wildcard FC. Wildcard FC. Wildcard FC. En podcast om fotball. Hei og velkommen til Wildcard FC, Norges beste fantasy-fotballpodcast. Jeg heter Martin Sleipnes og sitter som vanlig med Jon Roar Solseth. Hallo. Vi har med oss en vaskeekte nerd i dag, som siste uke. Yes. TV2-reporter Marius Evensen. Hei, hei, hei. Velkommen skal du være. Takk, takk, takk. Det første er viktigste. Hvem heier du på? Aston Villa. Aston Villa? Aston Villa! Aston Villa. Englands mest charmerende fotballklubb, egentlig. Ja. Ok. Mm. Jeg bor i La Mensa, heier på Aston Villa, faktisk. Ja, hvem, hva heter han? Erik Fjelde. Jeg kjenner ikke. Det er, kan jo være så mange i Norge. 330 faktisk. 330. Ja, det tar det, for det veldig mange som spør. Det sånn når jeg ute, sånn hvor mange Villa-fans er, og så alle sier det samme. Og så kult, så kult. Det jo greit, det jo kult og sånt, men liksom, det fordi at ingen bryr seg sånn egentlig om, liksom, om de taper mot Villa eller noe sånt. Liksom. Det jo mest trist, egentlig. Ja, det trist, ja, egentlig. Sier det. Ja, altså, det jo samtidig en litt sånn charm, da, fordi sånn, hvis du møter noen Burnley-supporter, så det også kult, men det liksom ikke den samme charmen ved Burnley. Nei. Det litt sånn lange baller, og liksom, mens Villa litt sånn Newcastle, Everton, Spurs en gang var. Ja. Litt sånn charmerende, god, gammel klubb, da, som du kan liksom diskutere. Alle vet litt om Villa, ikke sant? Hvorfor begynte du å høre på de, da? Min far? Ja. Han tvang meg. Same old story. Ja, ja. Vet du hvordan han begynte? Ja. Tipper oppe. Hans far. Ja. Og så, altså, det jo, men altså mange, jeg kan jo si som at det ikke tvang også, men det jo det. Jeg fikk jo beskjed da jeg var sånn 7 år gammel, at han la fram to hauger. Den ene var liksom fysisk, så var det ingenting som han hadde markert, og så var det mange gaver, og en villadrakt. Dette var julaften, jeg var 7 år. Oi. Jeg glemmer det aldri. Og så sa han, du kan få dette her. Og så pekte han på dette området hvor det ikke var noen ting. Eller det andre området hvor det var en drakt og gaver. Og da ble det selvfølgelig gaver. Jeg begynte å grine først. Så tok jeg på meg drakta og fikk gaver. Og siden det så har han egentlig alltid bare liksom mast. Han spanderer jo turer hvert eneste år. Hvorfor begynte du å gråte? Er ikke det bare... Nei, for at jeg visste jo ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg ville jo ha på en måte gave, men jeg skjønte ikke helt hva jeg takket ja til. Jeg var bare liten, liksom. Så det var mer sånn... Det ble for mye. Du var 7 år da. Hadde du begynt å hørt om United og Liverpool og liksom... Ja, ja. Blitt påvirket, liksom. Dem skal jeg gjøre på. Ja, jeg hadde blitt påvirket av det, men samtidig så hadde jeg hørt så utrolig mye Villa, ikke sant? For jeg ble jo meldt inn med fødselen. Så jeg hadde liksom... Det var liksom alltid Villa, uansett. Så kanskje hjelpte det litt at jeg skulle være litt sær også. Jeg var liksom litt sånn sær kid som liksom skulle gjøre litt andre ting, så det var litt enklere kanskje å velge Villa. Ja. Ok, kult. Okay, har du noe lag du hater? Ja, Birmingham. Birmingham? Ja, selvfølgelig. Ja, Birmingham er... Det jo de har sett en 4-5 ganger, de jeg skal over igjen nå. Ok. Senere i år. Villa Birmingham. Ja. Hat oppgjøret. Fuck you! Jeg hater Birmingham. Birmingham, fuck you! Det skal være litt. Det en drittklubb, jeg håper de rykker ned. Det hater ligger der faktisk. Ytterligere et tellhakk. Hæ? Et tellhakk. Ja, liksom. Så mange hakk som mulig. Og så er det litt sånn, Wolverhampton, West Bromwich, det litt sånn, jeg liker dem ikke. Nei. Men det ikke det samme, egentlig da. De har liksom aldri vært den store rivalen, liksom Birmingham som har tatt plass. Ja, jeg skjønner. Artig. Ok, hvordan har fantasy-sesongen din gått til nå? Faktisk ganske alright. Ja? Ja, egentlig. Kanskje det den Villa-effekten, jeg vet ikke. Det ingen Villa-spillere. Ingenting, så jeg hadde hatt 2-3 mann derfra, altså. Det jeg nesten helt sikker på. Det er litt sånn, ja, men det har gått fint. Ingen problemer, egentlig. Sånn, hvor, det jo alltid hvordan noe, går det da? Nå er vel, nå har jeg hatt 4 røde piler på rad, ja, så det litt tungt. Men nå er jeg 13 000. Ja, det jo fantastisk. Det har gått fint, ja. Så, men jeg har falt 1000 per runde, ja. Så det liksom akkurat det lille hakket bak da. Ja, når man så høyt, så skal det mye mer telle å få grønne piler da. Ja, ikke sant? Og så er det litt sånn, hvis du faller 1000 plasser, det jo ikke mye. Nei, det ikke i det store. Mye. Det liksom de kanskje 4-5 poenger bak snittet da, ikke sant? Ja. Den ene assisten, eller kanskje den ene dumme hitten du må pådra da. For kanskje en jævla McCauley Morris som ikke blir Brent assist. Jeg hadde Brent for eksempel der. Selvfølgelig har du det, for du er smart. Ja. Og så sist, kommer de, det jo reprise omtrent. Ja, ja. Dumme McCauley som står der. Jeg irriterer meg så over han. Ja. Hater. Det helt forferdelig. Altså, jeg skal ikke hate han der. Jeg hater ikke han. Hva er du mest fornøyd med da til noe i år? For utenom plasseringen. For den jo åpenbart kjempebra. Jeg på fantasy, ikke sant? Ja, det var den. Ja, ja, så bra. Mest fornøyd? Jeg vet ikke helt. Var du tidlig ute på noen spillere? Ja, altså, jeg var tidlig ute på Eriksen. Ja. Jeg hadde han på blokka før Chelsea-kampen. Ja. Så skårer han mot Chelsea med venstrebeinet. Det var litt sånn...
tilfeldig kanskje at han skulle være. Ja, den 2-1 kampen på Brua. Ja, ja. Stemmer. Ja. Og da hentet jeg han med en gang. Ja. For jeg, liksom, han liker jeg veldig godt. Så ja. Han fikk jeg da for sånn 8-1. Ja. Koster 8-7 da, tror jeg. Ja, 8-6. Ja. Så det er jo en, det hjelper veldig. Han tok jo av sånn som alle tok av litt senere. Ja. Så har man vært på rette tidspunkt kanskje på kjøpet hele veien. Jeg har tatt noen, det var en periode hvor jeg lå litt dårlig an. Ja. Og da, hvor dårlig? Nei, altså jeg var rundt 200.000, okay. Ja. Men i forhold til laget som vi startet, jeg startet veldig godt. Ja. Jeg hadde jo kapon fra start og sånne ting. Ja, han benka jeg da, men... Du hadde han på laget i hvert fall. Jeg hadde han på laget, så jeg startet veldig bra. Jeg hadde lått rundt 10.000 etter Game Week 4 eller noe sånt. Oi. Og hadde en kjempebra start, og så gikk jeg ganske mye nedover. Ja. Kjørte et wildcard hvor jeg var veldig, ganske dårlig wildcard. Ja. Kjørte inn Beirin som jeg skadet, Alderweireld som jeg skadet i første kamp etter 59 minutter og så videre. Ja. Så måtte, da hittet jeg litt rann. Og traff veldig godt. Ja. Det er kanskje det som snudde liksom litt den... Du hadde god timing på Kane og Ibrahimovic og de guttene. Ja, der, og Lukaku for hat-trick mot Sunderland. Ja. Og så hadde jeg hittet en... Jeg husker jeg hittet en Gylfi da han fikk 12, 13, 14 poeng. Det er så deilig når du treffer på sånne, ikke sant? Så blir det 10, 20, 30 poeng, og så plutselig så ligger du oppi der igjen da. Ja. Hva gjorde du med hittinga di, eller ditt forhold til hitting, når du traff så godt? Og det snudde. Har du fortsatt å hitte, eller har du bare... Nei, nå har jeg har en hit på de siste 10. Jeg sjekket det faktisk. Ja. Så nå har jeg sluttet helt. Jeg hitter aldri. Og det er egentlig det jeg vil. Men noen ganger så... Altså, man bruker jo veldig mye tid på dette her noen ganger. Ja, ja. Og spesielt kanskje hvis det går bra. Ja. Ja, hvis det går bra, så er man kanskje mer interessert. Hvis ikke det går bra, så finner man på noe annet. For sånn for min del. Ja. Og da hittet jeg en god del. Og så hittet jeg en Iheanacho. Som ikke møtte opp, og da stopper jeg. Mm. Okay. Da skjønte jeg, nå har det gått for langt. Spinert og klokt. Ja, det er stert. Det er kjempestert. Du er jo reporter i TV2. Ja. Hva rapporterer du? Nei, det er alt. Det er jo nyheter jeg jobber med i hovedsak. Så du vet om det er nye ting? Ja, masse nye ting. Bare å spørre hvis du lurer på noe. Nei, altså, jeg har alt fra på en måte... krig og krim og mer alvorlige ting til liksom blogging og helt sånne type ting. Altså jeg jobbet jo tidligere i sporten i TV2 og i Dagbladet også. Men jeg fikk litt sånn, det ble for mye. Ja. Det ble for mye sport for meg til at jeg kunne klare å jobbe med det også. Ja. For jeg er så glad i det. Ja. At jeg klarte ikke å jobbe med det også. Nei. Så da spurte jeg om jeg kunne på en måte bytte over til nyhet, og så har jeg gjort det siden. Så du har ingenting med, du har ikke noe med valg av tippekamp å gjøre? Nei, jeg har ikke noe med valg av tippekamp. Det har jeg ikke å gjøre. Jeg vet det er masse klager på det. Ja, masse. Veldig mye. Men, altså, jeg skulle veldig gjerne jobbe med Premier League. Ja. Det kjenner jeg, hvis det er noe jeg skulle gjort. Men det er så mange om beinet, ikke sant? Ja. Det er, alle vil jo det på sporten. Ja. Mm. Sigurd Eskeland spør på Facebook, hva du synes om Sterling på Fancy? Sigurd Eskeland, ja. Ja, det er en god gammel traver her. Ja, det er en luring. Han snakker mye fancy med. Ja. På Twitter da, eller på Facebook? På Twitter. Ja. Vi har en sånn Twitter-samtalegruppe som bare går i ett hele dagen. Ja. Han er ivrig. ja. Og ja, for cirka 5-6 uker siden så ba jeg ham å ta ut Stirling. Ja. For jeg var så... Jeg var, jeg er så lei Stirling. Han er sånn som ikke møter opp når du skaffer han. Ja. Så har jeg sagt det hver uke. Han har jo møtt opp i siste da. Ja, veldig. Ja. Veldig utenlig. Og så sitter han der, ikke sant? Så ser han bare Stirling, blunkefjes. Sånn uke etter uke etter uke, og så leverer han, ikke sant? Så driver jeg, gjør sånne dumme ting, henter Stanislas. Ja. Som sitter han der igjen med det. Jeg har bildebevis av at jeg ba han beholde Stirling. Det har jeg bildebevis av. Så her har vi en liten cringe med en gang. Det er sterkt. Ja, det er sterkt. Det er bra, altså. Spørsmålet vi stiller til alle våre gjester. Hvem er den kjekkeste i Premier League? Kjekkeste i Premier League, ja. Nydeligste spiller. Det er jo mye kjekkasser. Ja, jeg har et oppfølgelig spørsmål også. Men jeg er spent. Altså, ikke sant? Kjekkasser i Premier League, ja. Trenger ikke nødvendigvis å være liksom, estetisk penest. Nei, det bestemmer du selv. Hvem du har mest sannsyn liksom, for? Hvem er liksom, som du liker best? Karisma, personlighet? Sånn som Giroud er liksom litt sånn... Det synes, det er standardsvar. Ja, han er kjekk liksom, men han er sånn...
alle synes er kjekk. Zlatan, vet jeg. Var det Sigurd som nevnte Zlatan her en eller annen gang? Jeg husker ikke. Jeg hørte Zlatan her en eller annen gang. Sanchez nevnte han. Sanchez var det. Ja. Han skulle gifte seg med Sanchez. Ja. Ja, et eller annet sånt. Men, men jeg... Hvis jeg skulle valgt, altså samboeren liker en spiller veldig godt. Hun hater fotball egentlig, men hun liker veldig godt Gylfi Sigurdsson. Ja, okay. Hun synes liksom han veldig sånn nordisk. Ja, veldig. Altså, han sier, som hun sa et eller annet sånn, hun likte den best som sommeren. For da var han litt brun eller noe sånt, jeg vet. Altså, jeg bare... Så jeg, altså, når jeg får se kampen med sånn, det ikke mange, men de får jeg se uten at det noen diskusjon, da. For da kan hun sitte ved siden, ikke sant? Og, du setter hun i 90 minutter. Bare hun sitter i 90 minutter, og, og det får være greit. Hun kan få Gylfi så lenge jeg får kampen, tenker jeg. Det får være greit. Men han, han liker jeg. Tror du han kunne vært en modell for norske motorbutikker? Gylfi? Ja, Brandstad, for eksempel. Og men bare sånn at sånn at folk som hører på i kontekst du er jo har jo vært modell for Brandstad. Vi har fått litt vi har fått litt inside information. Ja, så her. Ja, så bra. Ja, men det var og der, det er så ganske artig flettet inn her. Tror jeg kunne vært det. Ja, Gylfi kunne absolutt vært modell for Brandstad. Ja. Det kunne vi alle her, tror jeg. Ja. For at jeg ble spurt på det skjønner jeg ikke. Nei. Det klarer jeg ikke å forstå. Det er ja, altså, hvorfor skulle jeg bli valgt til modell på Brandstad? Jeg har jo flaks. Hvordan skjedde det? Nei, det via en bekjent av en bekjent, som skulle liksom ha en, eller, altså, her kommer sikkert litt mer av forklaringen, da. Ja. Men de skulle ha en liksom mann i gata, modell. Ja. Altså, de skulle ikke ha noen sånn bildepen modell, så det sa jeg faktisk. Ja, oi. Så, og det er hardt sagt, egentlig. Det er hardt sagt, det er veldig hardt, men samtidig så var jeg liksom, jeg representerte mannen i gata, da. Ja, ja, fremdeles, du jo en kjekk fyr, så det jo et kompliment. I like måte. Ja, for du har jo også vært naken på Dagblad TV. Ræva de har vært naken på Dagblad TV. Ja, det er korrekt. Ja, vi skal legge ut link til det her på Facebook-siden, så alle kan se. Så fint. Jeg var der i 30 dager, laget 30 videosaker. Ja. Ingen husker 29 av de. Nei. Kun den naken rumpa. Kun ræva. Ok, gutta, vi har en dobbelt game week foran oss. Så jeg tenker at vi bare går videre til runden som kommer. Kjør på. Wait. Første kamp på lørdag er Manchester United mot Bournemouth. Zlatan har 26 mål for United nå i år. Oh. Til sammenligning har Aguero 22 for City. Ja. Så det er liksom, han har gjort en kjempegod sesong, men jeg hadde trodd det tallet var høyere. Ja. På Zlatan? Ja, på Zlatan. Ja, helt enig. Siden Aguero er på en måte så lite nedsnakket sammenlignet med Aguero. Ja, helt enig. Nesten sånn overrasket at Aguero har så mange. Det også. Så, ja. Så jeg vet jo at han ofte er der, men... Og likevel tenker vi så negativt om han. Ja. Liksom, han er ikke aktuell, men Zlatan, han har vært inn på laget liksom hele tiden. Ja. Uansett, United er rundens neste største favoritt i henhold til Olsen på NorgBet. Jeg tror her... Hvordan tror dere kampen her går? Jeg tror det blir grusing. Jeg tror United kommer til å gruse dem. Ok. Det er tidlig kamp. Har det noe å si? Er ikke det litt sånn... Hva som helst kan skje tidlig på T-kampen? Ja, altså Bournemouth på bortebane i siste. Ja, så forferdelig dårlig. Hull skårte 3 mål mot dem. Ja. Everton skårte 6. Mm. Nå kommer United med et trofé i ryggen. Mm. Det må jo bare spille. Ja, de må fram. Fortsatt på 6. plass. Ja. De må fram. Og så er det jo... Bournemouth er jo det laget i Premier League som har sluppet inn flest borte. Det siler inn, altså det er 30 mål på 13 bortekamper. Det er helt katastrofalt. Det er over, det er omtrent 2,5 i snitt. Ja. Det er helt forferdelig. Og de er jo litt sånn i stilen også, at de skal gjerne frem. Ja. Hvis det blir lenge 0-0, så er jeg redd for at det kanskje kan bli en litt mer målfattig kamp. Ja. Kommer det tidlig United-mål, så skal Bournemouth frem. Ja. Det er sånn de gjør. Og da blir det både 3 og 4, altså. Ingen av dere har slått han. Nei. Skulle gjerne hatt han denne her gamen. Har du slått han? Jeg har slått han. Du har slått han. Har du slått han? Er du fornøyd med det? Ja, altså ja, Zlatan ble på grunn av den kampen her. Ja. Så han ble på benken i forrunde, og det irriterer meg, for jeg stilte jo 10 mann fordi Philips ble skadet da. Ja, og det er så grenseløst. Men nå betales jeg jo forhåpentligvis tilbake da. Ja, og det er jo det vi nevner om Aguero litt senere. Jeg hadde jo håpet å keppe Zlatan. Ja. Ja, ikke sant. Det tror jeg vi kan snakke om kapten. Ja, nå er det jo på en måte Aguero blir på en måte en litt større variant der. Ja, ja, ja. Men altså sånn Zlatan hjemme mot Bournemouth, det er liksom
Det er gull, altså. Ja. Ja, jeg synes ikke det er så mange andre United-spillere å prate om sånn, egentlig. På grunn av at de har blank i runden etter, ja, og at de er ganske inconsistent. Helt. Men jeg vil bare, en spiller som har kamp i neste uke, som plutselig viser å være på straffa, våres mann, Joshua King. Er han noe å prate om? Ja. Kan, altså, United, jeg vet ikke, kan han poppe opp og score et mål her? Plutselig så er han... Det er ikke sånn det han gjør. Han er midtbane på spillet. Ja. Spiller spiss i virkeligheten og tar straffa. 5-4. Ja, 5-4. Fin pris, ja. Og så det aller beste da, som jeg synes... Altså, jeg synes ikke man skal ta inn King alene, isolert sett, hvis det det du skal bruke byttet ditt på. Nei, helt enig. Men sånn, hvis du gjerne sitter for eksempel med en Costa, eller en... Ikke Lukaku, jeg ville ikke solgt Lukaku for Aguero, det det jeg skal frem til her da. Men en... Ja, veldig usikker på Kane, eller ville trolig gjort det. Ja. Jeg har ikke Kane selv, så jeg har på en måte ikke stått over for det så mye, men jeg ville nok solgt Kane for Aguero. Ja. Så uansett, hvis jeg skal enable, altså da, å få inn Aguero, få inn en billig mitt, så vil jeg kanskje da bruke det på King. Ja, jeg er helt enig. Fordi det er altså de to neste kampene for Bournemouth er helt nydelige. Ja. Game 28-kampen mot West Ham. Da de faktisk har kamp. Veldig åpen. Ja. Game 29, så er det vel da mot Swansea, hvis ikke jeg husker feil. Jo, det er det. Mm. Kjempefin åpen kamp for King på straffer. Mm. Og han, altså Afobi er jo på en måte han som skulle utfordre King. Ja. Mange trodde at han skulle starte også. Mm. Man virker ikke til å helt ta nivået. Nei. Så jeg tror King kommer til å spille, og nå skal han mot gamleklubben i tillegg. Du kan være heldig å få med deg en straffeskåring, eller en ekstra sugen King der. Har potensiell erstatte for Phillips. Potensiell. Mm. Som er ute med altså, vi kommer ikke til å prate så mye om West Brom senere, det er en kjedelig kamp. Ja. Men han har jo en hamstringsskade, han Phillips. Og det er mange som har sett med Phillips. Ja, og jeg vet ikke, så vanligvis når folk har hamstringsskader, så holder de seg ute. Han må ut. Ja, nå har Tony Pulis gått ut og sagt at han håper og ber om at han skal bli klar. Ja. Han hadde intervju i dag, torsdag, om at han tror og håper at han skal bli klar. Men det kan bli for tidlig, sånn. Så det er, den er... Det stinker for tidlig, da. Ja, det er helt enig. Helt enig. Henry har jo skrevet ruled out. Ja, men du kan... Ja, men Dinry har lagt ut på Twitter nå om at han kanskje blir klar, altså. Okay. Ja, da har han sikkert bare sitert. Sitert fra det intervjuet som ble lagt ut. Det er så skummelt uansett, altså. Det er så utrolig skuffende når han ikke starter. Ja. Men litt, ja, helt enig, litt av problemet er at han er en av få spillere som er i 28. Ja, ja, det, så det er liksom... Det er derfor jeg har suttet og ruget på han i to-tre gameweeks nå. Mm-hmm. Jeg bare ikke gidder å ta han ut, fordi han er så bellig, han kommer til å spille da. Så det er litt sånn, det spørs hvor mange spillere har du egentlig i gameweek 28? Ja, det spørs også hvor mange det er viktig å ha. Fordi ja, ikke sant? Det er tette kamper som... Ikke sant, helt enig, og det er jo kvaliteten foran det, men jeg ville nok... Vegrer meg litt for å selge Phillips. Det kommer litt an på hva slags alternativ du har på benken nå. Hvis du ikke har noen, hvis du har en OK benkerstatter, så vil jeg kanskje sitte på Phillips, hatt den gjennom den der mareritt-runda i Game 28, så sette på nytt hva du gjør. Benken din blir jo mest sannsynlig å spille. Altså, stiller man 11? Eller, er det noen som stiller 11? Nei, det tror jeg ikke blir å skje. Det tror jeg ikke, går an nesten. Jo, det går jo an selvfølgelig. Går an, men kamper. Hvordan lag har du da hvis du stiller 11? Da har du et... Da har du lagt alt i den... Alle egene i den kurven. Ja, da fucka de neste runde. Ja. Ok, jumpa videre til Leicester mot... Altså, det er fem kamper som er klokka 4. Leicester mot Hull er den første vi skal prate om. Et par artige statistikker her. Ja, Vardy hadde 71 sprinter i løpet av kampen. Det er mer enn han har hatt i noen kamp til nå i Premier League i år. Ja. Leicester sprang 10 kilometer lenger i den kampen her enn de har gjort til nå i Premier League i år. Altså, hvor tarvelig er ikke de folkene der? Så Ranieri må liksom gå før de våkner opp. Det er så frustrerende. De har virkelig ikke gidda. Nei, det blir jo sint. Ja, Ranieri. Ranieri må tenke når han setter hjemme og bare ser det her. Men hva faen er det her? Men så sitter jo vi alle, ikke sant? For vi liker Ranieri også. Ja, faen, hva er det du driver med nå? Dere kunne dette her hele veien. Ja. Hvorfor har du ikke gjort det før? Kommer den her spruten? De spruter jo på Liverpool. Eller gjennom Liverpool i hvert fall. Kommer. Unnskyld. Alle sto og spruter, man. Unnskyld. Kommer den trøkken til å vedvare mot Hull? Jeg tror kanskje det. Har du noe å si for oss? Altså, nei, egentlig ikke. Jeg har ingenting å si. Fordi altså, altså hvis du sitter med Wardy, så får du beholde den. Men da er du gjerne langt bak også, og da må du diffe litt. Du tar ikke på noen fra Leicester, og egentlig ingen fra Hull, eller? Nei, men altså, det eneste vi lærer litt av det her, er at man skal banke Jakubovic hvis man har han. For man kan jo forvente at Leicester vinner kampen. Ja, hvis man har en annen keeper som spiller. Ja, det tar jeg for gitt.
Ja, men det ikke sikkert man har det da. Ja, men hva slags fantasy manager er det som har Barry og Kupovic som spiller? Han har jo ikke, han har for tre kamper siden han kom tilbake. Ja, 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 men må jo ha hatt en annen fyr i mellomtida. Jo, jo, ja. Ja, greit. Ja, jeg bare vi er artig å prate om at de knuste Liverpool. Vi trodde jo at det skulle bli motsatt vei. Ja, ja. Trodde jo det, men så ble det sånn standard Liverpool-fyr. Og de møter det drittlaget. De har knust. Mm. Mm. Nå spørs det om det er fordi de er Liverpool, eller om det er fordi Ranieri gikk, men ja. Kanskje en kombo. Ok, vi skal ikke ha inn på... Ingen fra de to lagene her skal inn på lagene våre uten rundt her. Nei. Ok, Stoke mot Middlesbrough. Stoke er jo det første laget av to som har double game week. Det er noe deilig med en double game week, altså. Ja, det er det beste. Det tar jo av på Twitter og overalt, altså alle ja. De som driver med fantasy. Nå skal alt på. Det er jo... Og det blir en ekstra kamp. Ja. Tenk deg når det blir sånn 4-5 ekstra kamper. Men er det noe... Altså, Middlesbrough er et av de lagene som skårer minst mål i England. De har skårt 2 mål i 2017. Mm. Stoke... Med den argumentasjonen så kan Stoke holde clean sheet. Ja, absolutt. Ja, ja, veldig. De kan også finne på å score. Er det noen Stoke-spillere man kan tenke seg til? Altså, Peters og Allen virker jo veldig attraktiv, synes jeg. Ja, jeg synes Peters er attraktiv. Men det er vanskelig om du skal ta på Peters. Det er så mye annet som må inn. De har ikke kamp i 28. Nei, de har ikke kamp i 28, så du får jo uansett 2 kamper over de neste 2 rundene. Ja. Så det er litt sånn om du skal ta inn noen på Stoke, jeg er fryktelig usikker. Hvis det brenner veldig i forsvaret ditt, så kan Peters være en mulighet. Mm. Men det finnes jo andre også. Det finnes jo på en måte en Måsen som er hjemme mot Burnley, og som har kamp i 28. Absolutt. For eksempel. Absolutt. Som også er farligere på mål enn hva Peters er. Og så er det igjen, altså, men det er veldig kjekt for de som selvfølgelig har Grant og Peters. Og Crouch. Og Crouch. Crouch. Vi ikke trykker om å spille fullt, eller? Nei, jeg tror ikke det. Nei. Jeg tror ikke det. Altså, men uansett så tar man ikke inn Crouch heller. Middlesbrough er gode de, altså defensivt. Mm. Slipper inn lite mål, så det er ikke noe jeg ville tatt inn mot å sitte. Chambers er skadet, det kan jo påvirke. Ja, Friend er usikker. Mm. Det er jo ikke sikkert de stiller så solid forsvar, egentlig. Men altså, man vil jo ikke ta på masse Stokespillere. Nei, men kanskje lure inn en. Ja, det som jeg har jo Ellen, og jeg er veldig, veldig glad. Og det er jo veldig deilig. Jeg er glad for det. Ikke sant? Noen har hatt lenger. Igjen også, så er det noe, altså hvis du skal på en måte enable litt, så er det kanskje, eller altså til at du har få på Aguero, så kan Ellen være en sånn type igjen. Hvis du trenger en billig, men jeg kommer ikke til å gjøre det. Jeg synes ikke han kommer til nok sjanser. Jeg synes ikke han skaper nok sjanser til at jeg vil vurdere han i forhold til andre typer da. Ja. Jeg så på samlingen av statistikken til Ellen med statistikken til Sigurdsson da. Bare, de er jo litt forskjellige prisklasser, men likevel, han Ellen har overraskende mye involvering, uten at han egentlig kommer til en tredje sist mann på ballen. Så det er liksom, det er litt frustrerende. Litt frustrerende også. Ok, nok en kamp der det ikke er noe for oss egentlig. Jeg støtter å ha en luring på Stoke. Hvis du har en luring på Stoke, om man skal ta det på eller ikke, det må liksom bare bli vurdering for det laget du har. Ja, som Mario sier, en enabler i så fall. Ja, som en del av en pakke for å få på Aguero. Ja. Så går det an å på en måte lure inn en eller annen. Ja. Det er lettere å ta inn en hit også, fordi han trenger bare å møte opp i kampen nummer 2 omtrent, for å ta inn 2 av de 4 poengene du hitter. Så det er litt sånn, veldig ok, kanskje. Billig hit. Mm. Ja. Ok, Swansea-Burnley, det her er en kjempeinteressant kamp, synes jeg, for begge lagene har kamp i 28. Altså, vi har jo pratet om Sigurdsson. Vi trodde at han skulle... blank mot Chelsea. Han gjorde ikke det. Nei. Han er vel den spilleren som er i best form, kanskje, av alle i hele Premier League. Ja. Han har levert poeng i 6 av de 7 siste. Coleman har også like ville tall. Ja, og så har han kjempefine underliggende statistikker. Ja. Han har, på de siste 6 kampene, så har han flere skudd på mål sammen med Sanchez. Han har 9 skudd. Det er ganske bra, altså, på mål. Han har en del langskudd, men han tar jo alle dødballene, og de dødballene er kanskje best i PL. Ja. Tar straffer. Burnley er det dårligste bortelaget i Premier League. Ja. 2 bortepoeng har de tatt. Ja. Det er jo da det mot Hull og mot United, hvor de var et griseheldig, hvor Heaton var den eneste som møtte opp egentlig. Så dette her... Han må jo få poeng nå. Han må få poeng. Altså, mot Burnley, så han er en som...
før dette double gameweek greiene kom opp, så var jo på en måte han en kunne fint vært en kapteinskandidat ja. Sammen med Zlatan hvis du ønsker å diffe litt grann. Mm. Så Gylfi en jeg selv ikke får inn på laget og det, og det irriterer meg veldig. Jeg kommer til å ta han inn på til gameweek 28 ja. Uansett, men jeg får det ikke helt til nå på grunn av Aguero Ja. Ødelegger litt da. Jeg hadde planlagt å ta han inn, men jeg får det ikke til. Ja. Og jeg anbefaler egentlig de fleste andre til å gjøre det altså. Ja, i dag så gjorde jeg mine bytter på grunn av at prisen blir økt, og det ingen ny info jeg kommer til å få. Mm. Og jeg vil ikke glemme det før i natt. Mm. Og da hadde jeg valget mellom Sterling eller Sigurdsson, og da tok jeg Sigurdsson. Ja, skjønner jeg godt. Fordi jeg ser de to kampene der. Altså for det første, hvis jeg hadde tatt inn Sterling nå, så måtte jeg tatt han ut og byttet til Sigurdsson i neste runde. Mm. Og det ville i praksis koste meg 4 poeng selv om jeg ikke for jeg kunne spart å bytte til en senere eller bytte på noen. Men jeg synes han er bare, det ligger så an til at han skal virkelig smelle inn. Han er vel kanskje den mest få den på spilleren denne runden. Ja. Si. Ja, etter noen andre, men ja, han er jo det. Ja. mest få det på etter noen andre. Nei, altså, det er jo nei, men jeg er ikke uenig egentlig, altså, men det er bare noen City-spillere her som også regnes med. Ja. Også, men den vurderingen du har hatt der er jo kanskje en av de mest vurderte situasjonen man kommer opp i, for den Sterling-Gylfi-vurderingen er vanskelig. Det er supervanskelig. For du har jo også de to kampene med Sterling, og Sterling er i superform. Ja. Det kommer jo mer inn på senere, sikkert. Så den vurderingen synes jeg er veldig vanskelig. Men det kommer også litt an på hva slags spillertyper du liker, om du har brukt et wildcard, hvordan du ser for deg at laget ditt skal se ut fremover. Mm. Har du brukt et wildcard, så er jo Gylfi kjempefin å få inn, for han kan jo ha lenge. Mm. Så han ser ganske fine kamper etter disse blanksa kommer. Mm. Litt sånn noen tøffe, men en del fine kamper. Tre fine på rappen, ikke det? Og han leverer jo mot alle også. Ja. Mm. Han typen som får poeng på Stamford Bridge, han typer som skårer. Han skårer jo også på Emirates. Mm. Han leverer konstant. Han er jo involvert i alt det han gjør. Mm. Jeg husker i fjor også, så hentet han jo, han fikk poeng i 10 kamper på rad omtrent, i en periode på vinteren, på slutten av vinteren, og det var så masse toppklubber han møtte. Ja. Så han er sånn stabil som leverer mot alle. Mm. Jeg så faktisk, jeg sammenlignet statsen mellom han og Sterling, og han skapet dobbelt så mange sjanser, og scoret dobbelt så mange mål. Som Sterling. Mm. Ganske lett å ta han over Sterling da, ja, egentlig. En annen spiller her som er... Som kan være interessant, kan være en enabler for folk som har en topptung rekke, er Llorente. Llorente eller Llorente? Llorente. Vi sier Llorente. Llorente. I podcasten her så sier vi Llorente. Ok, ja. Llorente er... for mye igjen. Ja, nei, altså han er... Han sjekker jeg statsen på. Ja. Ja, jeg elsker jo stats. Ja. Underliggende stats spesielt. Og de er forferdelige. Ja, har du sett dem? Har sett dem. De er kjempedårlige. Han er den spissen i Premier League som har, altså av de som har mer enn 300 minutter over de siste 6 kampene, så han er den omtrent som har dårligst i Premier League. Ja. Det er veldig overraskende. Han har skåret 8 mål da. Ja, han skårer mye mål, og han er effektiv. Ja. Skal ikke undervurdere effektive spisser, sånn som Nei. Defoe egentlig gjør rente på hodet, spesielt. Men du ser for eksempel Gylfi har kommet til så mange sjanser, og så mye skudd, så er det veldig overrasket at Llorente ikke har kommet til mer. Ja, det er sant. Mm. For motstand til sånn siden har jo vært vanskelig, så det er kanskje naturlig at tallet hadde vært litt lavere. Mm. Men det skremmer meg litt, altså. Ja. Jeg er helt enig i at han er et alternativ. Ja. Men sånn som for eksempel mot Gameweek 28 spesielt, hvor du skal ha en billig spiss, så tror jeg igjen jeg ville gått i den dumme fella, og ta for eksempel Carroll. Ja. Hvis du har et wildcard som skal smelles tidlig etter blanks da. Hvis ikke så må du glemme Carol, for han funker ikke lenge da. Gabbiadini som gjelder fra den gameweeken. Ja, fra og så videre. Ja, helt enig. Men enig. Men Måsen er jo også et alternativ i den kampen. Det er han også. Det kan jo bli en klinsjett i begge kampene her. Det kan det absolutt. Jeg tror ikke det blir mot West Ham i kampen etter, men det kan det bli det. Nei. Nå er vi her, det er Hull bort, ja, selvfølgelig. Ja, spør mot Hull, ja. Og så er det hjem mot Burnley, som har skåret minst i Premier League. Så Måsen synes jeg er veldig attraktiv. Det er også en enabler. Vi har pratet veldig mye om, det er veldig mange sånne spillere vi vanligvis ikke prater om, vi har pratet om i dag. Nei, det er jo fordi, man blir jo veldig preget av neste gameweek. Ja, man må gjøre lure valg. Ja, man må gjøre lure valg. Løre jure valg. Ja. Og så var svart.
Jeg så på Kardashians I går. Ja. Og så de for på Josen Frogert. Det synes jeg var sykt artig. Josen Frogert. Jeg på Josen Frogert. Heiter plassen det? Plassen heter Josen Frogert. Nei, kjempeartig navn. Hvorfor så du på Kardashians? Ja. Dama så på det, jeg satt og spilte sjakk, og så bare sette jeg og kikk på det mens jeg spiller. Ja. Sikkert. Ja, nei, jeg har gjort, vi har gjort det samme selv. Man begynner plutselig å sette seg inn I den der. Ja, vet du? Ja. Say yes to the dress. For min... ja, det, jeg har sett det også. Min borte. Ja. Ok. Ja, men jeg enig. Enig I de vi har nevnt nå. Det jo flere I forsvaret. Fernandes og Olsson. Det mange man kan velge I forsvaret. Men jeg synes Måsen også ser skarpest ut. Ja, han mer sexy. Ja, på grunn av målene og alt. Ja. Ja, rett og slett. Mm. Watford mot Southampton. Her en kamp som... egentlig også hoppe over på grunn av at de har man tar ikke inn noen herfra som Nei. Har blenket neste runde Nei. Men Gabby Adini vi kan prate litt om han uansett hvor altså han kommer seg til sjanse hvert 15 minutt det så frustrerende ja. At han hvert, har en blenk hvert 15 minutt ja. Kommer han til en sjanse det, nå, det helt nydelig nå har han bare spilt 170 minutter riktig så det jo litt sånn ja litt mer vi teller med United-kampen ja. Og da skårte han jo Nettopp. To samtidig som han ja, det skulle bli sånn, det snytt for en trofé kanskje Altså, han ser så god ut. Mm. Det ser helt nydelig ut. Altså, han har kommet til 10 skudd ja. Innenfor boksen på de to kampene I PL. Mm. Det ganske bra, altså. Det ganske jævlig å ikke kunne ta han på nå, egentlig. Ja, det jeg helt enig I. Ja. Ja, det jo litt at du ikke kan ta han på. Nei, det blir for dumt. Ja, for du får nesten ikke mulighet til det. Watford slipper inn mye mål. Ja. Så Tempten skaper masse sjanser. Gabbiadini kommer til masse sjanser. Mm. Uff, han veldig inn etter blanks. Altså. Følg med etter denne her dårlige gameweeken. Ja. Ja, og jeg kom ut og wildcardet tidlig etter disse blanks her. Og ja. Gabbiadini tredje spissen min. Ja, for han har jo to double gameweeks som kommer også. Ja, ja. Mm. Ja, ja. Så jeg skal også få han på med en gang. Det blir lettere å få på Sanchez igjen. Da, det blir det ja, fint. Så det sånn, for alle som på en måte sitter der nå og vurderer Gabbiadini, mm. så det liksom det at du må prøve å holde igjen, tror jeg. Og ja. Fokusere på å komme deg gjennom double gameweeks ja. Og de I blanks ja. Runde neste. Mm. Ja, klart. Ok, West Brom mot Palace. Siste kamp før vi tar en liten jingle. Jævla Brent og McCauley. Ja, det der bare et mareritt. Hæ? De representerer mareritt at du vel feil. Det så marginalt mellom dem. Ja, altså, men, altså ender man opp på feil altså, siden. Brent spiller wing. Han, I Philips sin, sitt fravær så han wing på West Brom. Det ultimate fantasy-spiller. En forsvarsspiller som spiller wing som tar alt av dødballer. Ja. Og så treffer han på dem. Mm. Så blir det more. Mm. Så får du faen ikke poeng. Ja. Men han må jo få poeng snart. Er vi dum som har han? Brent, burde vi hatt McCauley? Alt ligger jo til rette for at han skal få poeng. Det jo så nært, det jo bare uflaks det her. Det jo ikke dumt. Nei, det her jo bare range her. Uflaks. Jeg bare tviler meg selv da, når jeg ser hvordan det ender opp. Hva tenker du? Jeg tenker at dette uflaks. Ja. Rett og slett. Altså, du kan se det litt grann I statistikken igjen også, som kanskje vises hvor mer du beregner at det uflaks eller ikke. Ja. McCauley kommer... ikke til så mange sjanser at han har så mange mål I seg. Nei. Så han der ballen dukker opp, og det en styrke det I McCauley også. Han fortjener mål, ja. Men ikke så mye som han får, og han har jo også fått mer enn han fortjener gjennom dette fantasy-systemet her. Ja. Så altså, som du ser nå hvor nære Brent jeg bare beholde altså. Ja. Det kommer de poengene der. Ja, jeg tror det kommer. Og McCauley I hvert fall bare å beholde. Ja, ja. Men tar ikke han ut nå. Nei, og så henter hun ikke heller. Nei. Fordi de har kjempevanskelige kamper etter blanks. Ja. Så man må på en måte bare stå I det. Ja. Har du McCauley, jubile. Har du Brunt, så bare det kommer, trolig. Ja, law of averages. Ja. Shadley også deilig, synes jeg. Shadley, kjempefin. Jeg likte han lenge. Nå, vi pratet litt om det I sted, Philips hamstring. Tror dere han spiller 28'eren? Ja, vet du hva, etter å ha hørt det Pulis har sagt, så må man jo bare ha litt is I magen. Jeg tror han spiller 28. Ja. Det tror jeg nå, det virker sånn at han spiller 28. Når det virker som at han kanskje får noen minutter I 27, så tenker jeg det den veien. Ja, da må han bare la han veien. Ja. Jeg blir ta sjansen nå hvis noen av den informasjonen kommer ut, så bare hold. Ja. Ok, vi har en liten jingle. Det var en god jingle, det var. Veldig, ja. Veldig. Senkampen på lørdag jo rundens storkamp. Ja. Rett og slett. Liverpool mot Arsenal. Mm. Sanchez spiller en sjelden gang.
hvordan går den kampen? Er du redd, Jon Roar? Du er jo Arsenal-supporter. Redd? Nei, jeg er for vant til det her at jeg blir redd. Det kommer til å bli bare helt uforutsigbart. Ja, og ja. Det kommer til å bli helt sånn, det kan bli 4-4, 3-3, 2-2. 3-0. Jeg tror det blir mål til begge okay. lag. Ja. Det tror jeg. Liverpool er ikke så særlig sterk bakover, Arsenal er ikke så særlig sterk bakover. Liverpool er veldig sterk mot de gode lagene. Jo, det er de. Men bakover og fremover. Altså man blir så, når man ser dem spille mot Leicester, så tenker man, ok, Sanchez må jo få til noe mot det her. Ja. Uansett. Jeg tror Liverpool blir å vinne. De hadde clean sheet mot City United og Tottenham. Ja, ja. Ja, det, nei, det, du, det er helt sant det her. Ja. Men det er bare, jeg vegrer meg til å si at Arsenal ikke kommer til å score. Ja, nei, det er greit. Fordi det er Sanchez. Sanchez er såpass god. Han er bare det. Ja. Han er kanskje den sikreste poengsankeren i spillet. Ja. Så jeg tror fort han kan få poeng. Og hva du tror, Marius? Det er som Jan-Rona sier, det er en kjempeåpen kamp. Ja. Det tror jeg vi alle tenker som følger med på fotball. Det er nesten umulig å forutse den helt kampen umulig. Der. Helt umulig. Og Liverpool peiser på, Arsenal peiser på. De er egentlig ganske svake i forsvar begge to. Ja. Ja. Egentlig ganske rotete, selv om, som du sier, det er noen clean sheets, men det er vanskelig å si når de kommer. Ja, det er jo bare mot store lag hjemme. Lucas og midtstopper var jo åpent hus. Ja, helt forferdelig. Helt forferdelig. Og Sanchez fått hvile litt. Da er han farlig. Åh. Jeg savner jo Sanchez. Ingen av oss har Sanchez. Nei. Selvfølgelig ikke. Nei. Oh, men det er også greit, er det ikke? Ja, ja. Ja, ja. Det er helt greit. Men savner den jo, og man vet jo nå ja. At man liksom sitter med den der dumme følelsen at nå kommer det gjerne et mål eller to, da. Ja. Man får ikke gjort noe med det, og man, sånn er det bare. Det er ikke noen som har den. Nei. Lenger av de store konkurrentene, hvis du sitter på han fortsatt, da... Er du kald? Jeg tror ikke det blir å skje, da. Jeg tror det blir en ny tett kamp. En null... En 1-0? Ja, noe sånt. Super, det er lenge siden det bare var 1-0 mellom de to lagene. Altså. Ja, men bare... De er jo bare helt koko, begge to. Jeg tror at Liverpool skjerper seg alltid til de kampene her. Nå har jeg hypet Liverpool ganske hardt nær 40. Mm. Må vel bare gjøre det på nytt, da. Må jeg stå for det, sier. Må jeg stå for det. Så det blir vel... Ja, altså jeg synes det ligger an til mye mål ja. Men det er ikke noe jeg på en måte beror i noen spesiell statistikk Nei. Eller noen dyptgående analyse egentlig. Ja, det er kanskje den berømte magefølelsen som bare sier at det blir litt mye mål. Kanskje håpet, for jeg har jo hentet en Mané Buken som snakker Ja, så litt sånn Ja, og hvordan begge lagene fremstår Altså de fremstår som svak bakover, god fremover Og to lag som bare, vi blir angripet Før forrige runde så stresset alle sammen inn en Liverpool midtbanespiller Nå har alle sammen en Liverpool midtbanespiller Og sett vær helt rolig i båten Det kommer til å bli poeng Kamp i 28, det er viktig, det er liksom det som er mantra her Kamp i 28, og hvis du skal hente en Liverpool-spiller Jeg vet ikke om det er noen som vurderer det, men hvis du ikke rakk det forrige runde da Ja, altså da synes jeg jo Coutinho ser veldig frisk ut Ja, han er jo den på dødballene, og han begynner å få spille mer Han har fine underliggende statistikker Jeg tror nesten jeg ville vurdert han før, så kan du diffe litt bort fra Mané Du har en million ekstra i den Aguero-tida her Det er ganske mange fordeler å velge han nå Jeg tror nå er rette tidspunkt å få han på Vi har suttet og ventet på, når han kom tilbake og var sånn her, skal vi ta han på med en gang? Bare, nei, vent, han liksom har skort. Suttet seg litt, han landet litt. Så har du den siste mannen der, Firmino, som er veldig frustrerende. Ja. Kjempefine underliggende tall, kommer til masse sjanser, men skårer jo ikke. Jeg har sett med han, og han bare er en dritt og er på laget hele tiden. Men så kommer det om 3-4 runder. Når jeg tar han av, så blir han om 3-4 runder, så skårer han 2. Har du Firmino? Ja. Ja, bare mannen, ja. Ok. Søndagen startet sterkt. Det er Tottenham mot Everton. Mange må hente penger. Altså, Kane hadde hat-trick sist. Første mål i ligaen på tre kamper. Han hadde tre blanks, og så skårte han hat-trick. Mange må hente penger for å få inn på Aguero. Og mange har mange Tottenham-spillere. Er det rett at de ryker? Hvem tar man ut? Av Kane og Lukaku? Ja, du har Kane, antar jeg. Kane, Lukaku og Costa. Ja, hvem tar du ut? Tar du ut Kane? Det her er jo ekstremt vanskelig. Altså, når han var litt småskadet, så tenkte jeg, ok, da blir Kane ut. Men nå trente han jo i dag. Ja. Så det er sånn, hva faen skal jeg gjøre nå? Så jeg vet, ærlig talt, ikke. Ja, du må jo ha en magefølelse som bekker mer enn veien enn annen. Ja, altså, jeg bekker mot å ta ut Kane, ja. Men på den ene siden så har du Costa, som har vært utrolig stabil. Ja. Bare levere noen assist, noen mål hver kamp. Ja, helt ja. Men så har du
fixture sånt til Spurs synes jeg bedre. Ja. Og Kane også i god form. Så det er helt forferdelig. Ja. Jeg har egentlig lyst til å ta av Lukaku. Men ja, ok. Det var masse penger. Det kostet jo i praksis 4 poeng. For du må jo ta han inn igjen til runde etter. Ja, ja. Jeg blir jo ikke gjøre det. Men nei. Hvis det kunne vært, så det er han som er svakest av de tre, synes jeg. Ja. Hvem du har på topp på ditt lag? Zlatan, Costa og Lukaku. Ja, og du tar ut... Jeg tar ut Costa. Ja. Tar ut Costa nå. Zlatan må bli, og Lukaku må bli på grunn av 28-kampen. Hvis du hadde hatt Kane, Costa og Lukaku, hvem hadde tatt ut da? Jeg hadde fortsatt tatt ut Costa. Ja. Mm. Så jeg fortsatt at det koster. Jeg liker Kane vil jeg ha inn så fort jeg får mulighet egentlig. Ja. Costa er jo som du sier kjempesolid. Han er jo spydspissen for Chelsea. Mm. Ja. Som du kjenner så godt til. Og det er ja. Han er så stabil. Ja, men Costa begge er jo er de ikke helt 50-50 der to spillere? Jo, egentlig. Costa og Kane de er jo bare så jevn og god akkurat nå at det bare sånn det hip som happ. Ja. Men er ikke det her, hva skal du si? Nei, det er bare så, det er surt nesten å måtte ta ut en av de. Det føles så unødvendig å bruke bytte på det. Ja. Det føles så unødvendig å tipse andre som må bytte ut Kane etter en hat-trick og hjemmekamp, og en hjemmekamp i Game Week 29. Ja. Men du må bare når Aguero kommer der med dobbelt Game Week og i form. Everton, når det skal sies da, Everton er i form. De har ikke tapt på 9 kamper. Mm. 6 clean sheets på de 9 kampene. Det kan godt hende at det blir en veldig vanskelig kamp for Tottenham. Jeg ser for meg det. Ja. Jeg tror det her blir en målfattig kamp. Det kan godt bli det. Og at jeg så bare på Kane og Lukaku sine statistikker mot hverandre sine lag. Ja. De skårer ikke imot. Kane skårer ikke mot Everton, og Lukaku skårer ikke mot Spurs. Lukaku har en assist. Nei, Kane har en assist mot Everton. Det er eneste han har. Wow. Og Everton slipper ganske få sjanser på bortebane også. Så det er enda noe som tyder på at og Koeman kommer til å gå dit med en litt defensiv tilnærming, tror jeg. Ja, spesielt etter at Stoke fikk kjørt seg. Så det er alle ting som tyder på at Kane burde bli tatt ut da. Ja. Men samtidig så veger jeg meg litt sånn for den Chelsea-kampen bort mot West Ham. Jeg tror det blir mye mål, men Aguero må inn foran Costa igjen. Ja. Så det er litt sånn vanskelig. Det er veldig ekkelt, fordi jeg er veldig fornøyd med å ha Kane, Costa og Lukaku. Ja. Det er mest fornøyde spistrekket jeg har hatt. Altså, for å si det enkelt, du tar ikke ut Lukaku, synes jeg, på grunn av den Game Week 28-kampen. Nei, det er helt uaktuelt. Ikke sant? Da mister du spiller der, eventuelt hvis du skal bytte den inn igjen, så mister du en annen spiller der, for du får ikke 11 uansett, men du kan i hvert fall da bruke bytte på en annen spiller din, som er solid, Gylfi, Mané, Coutinho, et eller annet. Så tar du da ikke ut Zlatan, som har hjemmekamp mot Bournemouth, den er jo grei. Og da, som du sier, står du igjen med Costa versus Kane. Ja. Og der har jeg mest tro på Kane i lengden, så derfor vil jeg tatt ut Costa. Ja. Jeg tenker at enten kan... Costa kommer til å være involvert i et mål, Kane kan blanke eller score 2. Mm. Så det er vel egentlig det de har gjort hele veien frem til nå. Costa har vært stabil, Kane har eksplodert her og der. Mm. Som har gjort at de har endt opp på cirka samme poengsum. Mm. Jeg har sett på Ali og Eriksen. Det er mange som har både Ali og Eriksen. Jeg har det. Ja. Det, om man skal ha en Sterling, eller Sané, eller noen andre, så er det ofte en av de to som må ryke. Ja, jeg må faktisk akkurat det. Ja. Så jeg har sett på tallene da, rett og slett, mellom de to. Og Eriksen framstår for meg som en utrolig mye vektigere spiller. Ja. Han har tatt 40 corner de siste 6 gameweeks. Det er noe en ting. En annen ting er at han legger opp til mye mer mål, og han har ikke scoret riktig nok, men han er mye mer involvert. Han er involvert i 50% av målene og sånt. Det er helt vanvittig. Det er hovedkreativ kraften i det laget der. Ja, så snakker man jo ofte om dette er offensiv dekning. Ja. Og hvis det er en spiller det gjelder for, så er det jo Christian Eriksen. Mm. For han er den person som ballen skal gjennom ofte, i det siste leddet for å bryte gjennom. Han tar alle dødballene. Mm. Jeg kommer til å kvitte meg med Ali nå, for å få inn Aguero. Mm. Det er også et vanskelig valg, for Ali kan sprenge. Ja, han kan det. Og det kan ikke Eriksen. Han er bare stabil, men, for de har like mye poeng til nå i sesongen. Ja. Det er bare liksom litt større sannsynlighet for at Eriksen lever poeng enn at alle gjør det. Mm. Ja, ikke sant? Og så han hadde jo noen vanvittig gode kamper her, hvor han fikk jo double digits 3 av 4 kamper eller noe sånt. Men en gang når du tok han på hele begynnelsen, ikke? Ja, 16, 15 eller noe. Ja, stemmer. Og da hadde han hakket dypere løp.
ja. Enn det han hadde, enn det han har hatt nå. Nå tar alle de løpet. Ja. Så det, jeg tror det kommer mindre mål. Han har hatt, så vidt jeg så på en statistikk, sånn 46 langskudd, skåret på 1, ja. Eriksen. Oi. Og den, det statistikk. Ja, og det fortsetter for Eriksen nå. Så du kan jo forvente mindre mål, men det den stabiliteten I det ja. Siste. Han har jo ikke skåret på 10 kamper, nei. Eriksen. Det men det ligger, nei, ikke sant? For det ligger helt igjen den siste, og du ja. Har Kane foran også, så jeg vil definitivt beholde han på grunn av, som du sier, stabiliteten og den statistikken som du har sjekket. Altså, han en bonusmagnet. Ja. Ja. Ok, nå Sunderland spiller mot City. City har også Stoke hjemme senere. Det, jeg sjekker oddsen på Norge, Pete. Dette to av de tre sikreste kampene I runden. Ja. Og det City-kampene. City som favoritter ja. I en double game week midt I sesongen. Få den på! Hva da? Ta på, send mail, få 11 mann inn. Få den på! Vi må gjøre det her med god struktur. Få alle på! ja. Kjøp skjerf. Kjøp drakt og skjerf ja. Og få det på. Ja, ja, ja. Følg City på full, Twitter. Vær full Kit Wanker I stua og få ja, ja. Den på. Kjøp billetter, kanskje. Ja. Bare reise over og bare jule med mennesker. Vi starter med det første spørsmålet. Hvor mange City-spillere det greit å ha innen runden her? Altså, det kommer an på hvor mange du har. Ja, men altså, det er greit å starte med en runde her. Altså, tre? Ja. Det jo greit å starte med tre. Det greit å starte med tre, men... Si at du starter runden uten noen, før ja. Du gjør byttene dine. Hvor mange greit å bytte inn? To. Det du lurer på. To, synes jeg. Det greit å bytte inn to, hvis ikke det koster for mye. Ja. Det kommer helt an på prioriteringen din her. Ja. Begynn med Aguero. Ja. Mm. Aguero mannen som skal på. Ja. Altså uten tvil det, for, altså hvis jeg så igjen på dette med statistikker da, han har kommet til en sjanse hvert 23. minutt. Ja, helt sikkert. Det best. Ja. Det best av alle. Det hadde han I hele fjor, det tallet der. Ja, det mulig. Ja. Det mulig nå har jeg sett på I år. Jeg altså, vet det, men han, ja. Han konsistent ikke I år også. Ja. Og Kane har 26 minutter og så videre, og Zlatan har rundt 30. Så han bedre enn disse gutta, så det jo A, han I form. Ja. B, nå Jesus ute, som vi alle kjenner til, så han får spille. Trolig, Pep kan jo lure oss alle da. Jeg har sett ikke I Nacho inn. Der. Nei, og det tror ikke jeg heller. Nei. Jeg tror heller ikke det. Men det en frykt der, fordi du tror det kan skje. Mm. Og så han på straffer, kanskje, selv om Toré... Tok straffer I midtuka. Ja, han var fin, og han vil nok ta dem igjen, så det blir noen, kanskje, han har I hvert fall muligheten til å være på straffer. Få han på, og kjør triple cap. Men, kjør triple kaptein og bare, la, ok, vi kan godt ta det med en gang. Er det her triple kaptein? Ja. Altså, det er ikke min. Okay. Men jeg forstår at man vurderer det. Altså, jeg det handler om at jeg tror ikke jeg spontan nok. Det kanskje det A. Det sånn at jeg har nesten blokkert det ut allerede. Jeg du som menneske. Ja, kanskje. Ja. Ja, jeg som menneske ikke... Jeg jo egentlig ganske spontan. Jeg gjør jo mye rart. Crazy. Ja, det Brannstad-tullet, for eksempel. Så angrer jeg etterpå, og det burde jeg sikkert bare gjort der, hevet meg ut I det. Men jeg sitter liksom med sånn... Altså, Sanchez, hvis jeg skal ta sånn seriøst da, han har jo en utsatt kamp. Ja, to utsatte kamper. To, men en av de vel mot Sunderland. Ja. En mot Leicester, beklager. Ja. Leicester hjemme. Den ene utsatte kampen. Ja. Og den her kan komme I gameweek 32, 33, 35 eller 36. Mm. Den kommer ikke 34, fordi hvis Arsenal går videre... Ja, det kommer de til å gjøre. Og det kommer de til å gjøre, så mister de en av de to kampene, ikke sant? Mm. I disse to, så har de I 32 og 33, så har de Sunderland og Palace. Mm. I 35 og 36... Kan det ikke komme I 37 også? Men det en stor annen double gameweek, så den mot hjemme mot Leicester kan komme der. Ja. Men trolig så kommer den 15-kampen der, så vidt jeg har sett. Men I 35 og 36 så det Spurs og United. Mm. Så det 50-50 for å få en nydelig gameweek der. Så jeg egentlig holdt det litt av til Sanchez. Men når man hører, altså hvor mange ganger, hvis man har fortalt deg før sesongen, at det blir å komme en double gameweek med City mot Sunderland og mot Stoke. Mm. Det hadde jeg tenkt med en gang. Triple captain på Aguero. Ja. Altså, every time. I do it every time. Men hva skjer da om vi kommer til... 34 eller 32 eller når de Arsenal-kampene kommer og så det den dårlige komboen som kommer det ikke den gode komboen som kommer og så har da sjansen gått til spillet ikke sant og det nettopp det og der har du en reserveplan I Zlatan da ja. Som også har to doble ja. Som også har muligheter til å få fine tror jeg I tre av de fire ja Så det en reservemulighet, men det kjedelige, rasjonelle valget, kanskje, ja. Vel å vente. Men jeg forstår om man kjører på nå. Oh.
Jeg synes det forsvarer enda mer å bare kaste Aguero på. Det gjør det enda artigere. Ja. Han har fått double game week, og så kan han bare paces på laget. Triple captains. Bare triple captains. Triple captains. Paces på. Paces på. Altså, ja. Kommer dere begge til å triple captain? Ja, jeg kommer til å triple captain han. Mm. Det er rett og slett fordi jeg ser ingen bedre kombinasjon av kamper. Mm. City framstår som et bedre lag enn Arsenal og United. Mm. Det er noe en ting. En annen ting er at Aguero er sulten. Mm. Han har knapt spillet. Han venter på at han skal våkne til liv. Han har knapt spillet i januar etter at Jesus kom. Mot Huddersfield så var han veldig god. Mm. Pep sa etter kampen han hadde aldri sett Aguero så god. Nei, og mot, det må gjøre noe mot Monaco var han kjempegod. Ja, ja. No, ja. Så det, og jeg skal si det eneste som holder meg igjen, det er fortsatt den usikkerheten om spilletid. Ja. Det mye i meg sier at han kommer til å få spille begge kampene fra start, og at han hviler mot Borå i cupen, og så Champions League igjen. Mm. Altså, han ble jo tatt av etter 60 minutter mot Huddersfield. Ja. En spiller som spilte hele kampen mot Huddersfield heter Sterling. Ja. Mm. Og han spiller i en rolle i laget som han i praksis konkurrerer med tre andre spillere om. Det er to vingroller i det laget, og det er fire vinger i det laget. Mm. Nolito, Sané, Sterling og Navas. Mm. Han er jeg mer skeptisk til. Det var også en av grunnene til at jeg tok Siggy i stedet for han når jeg gjorde bytten min i dag. For han spilte hele kampen, og jeg er rett og slett usikker på om han blir å spille begge kampene. Men Sterling er jo en av favorittene til Pep. Pep ja, han er det. Jo. Og han er jo en av dem som har spilt mest fast på det laget. Det er to dager pause mellom kampene. Ja, det kan godt hende at han blir kvilt, men jeg føler han, på hele City-laget, så er kanskje han en av de sikreste spillere han satser på. Han er den med best tall også. Ja. Ja. Han ser best, og er mest i form. Mm. Er helt vill og gæren. Men hva tror du? Hvordan ser du på akkurat her? Nei, altså, igjen så kommer den samme usikkerheten inn, for det er større. Ved Stirling, ja den er større enn jeg synes den er større enn ved Aguero. Ja. Du har på en måte Aguero, Stirling, Sané i sikkerhet også i forhold til spilletid, vil jeg tro. Ja, vil da. Så den er helt klart større, den usikkerheten med Stirling. Men det er igjen, det er ekstremt fristende å ta ham på, for han er i kjempeform. Ja. Så, men hvis du sitter uten Gylfi, så vil jeg gjort det samme. Jeg ville heller tatt en Gylfi og Aguero enn Stirling og Aguero. Det hadde jeg også gjort, helt klart. Så det er litt sånne avvendinger du må gjøre her. Jeg har, altså igjen, han godeste Sigurd Eskeland, han har sagt at jeg kan få en fri bet på Zlatan versus Sterling. Okay. Så jeg må vurdere, ettersom jeg skal ta den her, hvem som får flest poeng. Han har sagt at jeg kan vedde så mye jeg vil på at Sterling tar flere poeng, sier han, mens jeg sier holder favoritt på Zlatan. Så jeg vurderer bare å sette 10.000 der også på Zlatan. Er du så sikker på det? At han tar flere enn Sterling? Ja, over altså, to kamper. Nei, jeg er ikke det. Jeg er ikke det. Nei. Ikke det helt tatt. Men det her tror jeg går med på prinsippet. Ja. Altså, han har maset om han Sterling så lenge. Ja, ja. Mens jeg bare har tro på Zlatan, og han har ikke Zlatan. Ja, med rette. Nei, altså jeg er ikke det. Sterling er mer usikker enn Aguero, men han er på andre plass over midtbanespillet jeg ville tatt inn bak Gylfi for det. En tilspiller som folk ikke egentlig prater om er jo Stones. 4,7 i forsvar. De har to clean sheets på tre siste i Premier League. Skårte mot Monaco. Er det her, altså hvis man har en drittspiller i forsvaret som ikke spiller i 28-eren, er det mulig å bruke et ekstra hit på å ta inn han? Et hit? Ja, nå spør jeg. Er han en mann som kan fort få to clean sheets? Han kan fort få ingen. Jeg kikker på det. Ja. Jeg har vurdert det. Ja. Men jeg kommer ikke til å gjøre det. Jeg synes ikke han er verdt det kontra andre alternativer. Nei. Som vi var inne på i sted. Det høres rart ut å si det, men jeg synes Måsen er et bedre alternativ. Mm. Ja. City er faktisk det laget som har sluppet inn, eller til, minst sjanser de siste seks kampene. Ok. Ja, de slipper til veldig få, men de slipper inn veldig mange av skuddene sine. Ja. Bravo har jo sluppet inn 17 av sine 25 skudd. Det må være Bravo sin feil der. Ja, mye av dette er Bravo. Nå har de jo byttet keeper, og prøver nå at de tallene kommer nok til å bedre seg litt. Ja. Så jeg forstår om du har lyst til å satse litt, og gamble litt, og prøve nå på en Stones i en double game week. Ja. Men jeg synes det er andre foran, altså. Ja. I tillegg så er en liten sånn rotasjonsfare også. Er det det? Mm. Ja, for han har vært benk, spilt. Ja, okay. De fire siste kampene, så har han benket to av de. Beinhardt. Så, men hvis jeg skulle på en måte gamble ordentlig bak i der, så ville jeg gått for Kolarov. Ja. Han er kjempedyr, og en spiller man bare må ta inn når man har wildcard. Ja. Da kan man få han ut ganske raskt igjen. Ja. Men han kommer til noen sjanser, og han er der fremme, og han får spille. Mm.
Så da ville jeg eventuelt gått for han, men jeg ville ikke anbefalt noen av dem. Ja. Hva med Kevin? Unnskyld, nei, jeg vil bare generelt sett, jeg synes ikke City-forsvaret, hele City-forsvaret frister ikke. Nei, men det, nei, det jeg helt enig. Men nå er det den prisen, det er den formen, og det er de kampene. Ja. Det er en kombinasjon hvis du, av alt. Hvis du skal wildcard i Game Week 28. 29 så, ja, i hvert fall. Ja, 29. Så kanskje. Ja. Men, nei. Det er, jeg mener også kun hvis du har wildcard igjen, og skal ha wildcard tidlig og planlagt det. Ja. Så du får dem ut igjen. Ja, og skal ha sjanse litt grann. Mm. For at du har så mange andre forsvarsspillere som er mer attraktive. Mm. Funnes Mori for eksempel også, ikke før den kampen her, da, men han ja. Har en del fine ja, kamper. Ja, men han har jo også kamp i blenken. Ja, for ja. Eksempel. Det er folk på Facebook som har spurt om Kevin De Bruyne. Han er vel litt for brønne, dyr, han ikke du? Spiller fast. Han er jo den sikreste av alle, vil jeg tro. Men han er jo 3 millioner dyrere enn Sterling. Og ja, og han har nesten ikke plukket mer poeng enn Sterling heller. Nei. Så jeg synes ikke det er frist i det hele tatt. Han har skuffet meg masse. Han er så fin type. Ja, ja. Jeg liker han så godt. Jeg tok han inn tidlig da han ble kjøpt i fjor. Sånn rett etter han kom og gjorde mye bra. Han har vært frustrerende altså. Hvis jeg skulle satte med sånn frustrerende elver, så hadde han vært kaptein omtrent. Ja. For han, i forhold til den prisen og det laget og det potensialet, så yter han ikke nok. Nei. Vi avskriver han bare totalt. Ja, vi, det er... Du tar Sterling før. Sterling, ja. Som du sier, Aguero 1, Sterling 2, Sané 3. Ja. Ja. Men det her, det... Ja. Men det, Aguero er viktigst, uansett. Ja, ja, ja. Aguero er få den på. Ja. Altså, han må bare få den på. Ja, som vi sier, han kan du ta inn for Kane. Ja. Så viktig er han. Helt enig. Mandag avsluttet den opprinnelige runden med West Ham mot Chelsea. Ja. Pedro er on fire. Som vi vet. Men... her er liksom, det er en litt kinkig kamp for Chelsea, det er en kinkig kamp for West Ham. Mm. Du sier at du tar ut Costa, jeg skjønner det. Mm. Jeg skjønner rett og slett folk som gjør det. For det, liksom, det lukter ikke så mye, det lukter ikke krutt her. Nei, jeg synes den er litt sånn kjedelig, og det skal jo bemerkes at jeg aldri hadde tatt av Costa om det ikke var for Aguero. Nei. Fordi det ligger jo mål. West Ham er ikke så veldig solide defensivt. Så man ville jo ikke brukt et bytte på Costa. Men når det er sagt nå, med sånn deilig double game weeks og bare mye kos, så ser jeg på den som en liten sånn grå kamp. Altså. Ja. Da vil jeg vente litt. Blanks i neste for Chelsea. West Ham har jo kamp. Ja. Du forventer jo ikke at de skal fortelle noe heller. Nei. Så man beholder jo Alonso for de som har fått på han. Chelsea defensiv, setter han på benken gjennom dette her. Ja. Eller nå spiller jo han mot West Ham da. Jeg spiller jo Alonso mot alt. Men mot game week 28 og sånt. Ja. Så ingen jeg ville tatt på fra Chelsea. Nei, heller ikke. Ok, vi går videre på Hot Top Picks. Tusen takk. Takk. Hot Top Picks. Vi kjører Brunt eller Coleman? Coleman. To runders perspektiv her. Coleman. Borte mot Everton, nei Tottenham. Ja, han er hey så offensiv. Og så Brunt har bare vært så irriterende. Ja. Da Coleman har over en million i forskjellige priser. Ja, men jeg ville heller, hadde jeg kunnet betalt den prisen og bare fått Coleman inn framfor Brunt, så hadde jeg gjort det. Ja. Brunt kan ha poeng i 6 av de siste 7 eller noe sånt. Nei, Coleman. Coleman, ja. Ja, ja fy faen, få han på. Rett og slett. Nei, altså, jeg går faktisk hårfint for Brunt, jeg. Ja, hvorfor det? Nei, fordi hvis du skal ta over to kampers perspektiv, ja. Så jeg tror Spurs skårer hjemme, og jeg tror ikke de slipper til noe særlig. Da er det eventuelt Lukaku, og jeg tror ikke Coleman får reide opp på de sidene som han er god på. Så jeg ser 2 poeng til Coleman til helgen. Jeg ser med på Brent, og så neste kamp tror jeg det er litt sånn. Ja. Da kan alt skje. Nei, jeg er egentlig med på det. Det er prisen har noe å si i disse Aguero-tider. Ja. Ok, Sterling eller Sigurdsson? Sigurdsson, som vi allerede snakket om. Bedre stats, ja, underliggende stats. Men det er, kommer Sigurdsson til å ja, det her er vanskelig. Jeg synes det her er utrolig vanskelig. Det er vanskelig, det er kjempevanskelig. Men jeg har Sigurdsson, jeg har han fordi jeg synes han er bedre enn Sterling, og jeg er kjempefornøyd med det. Kjempevanskelig altså. Det er utrolig vanskelig. Den er, jeg synes den er kjempetøff. Jeg tenker på den i uke nå. Ja, du har det? Ja. Jeg vurderer det hele tiden selv også. Den er vanvittig vanskelig. To kampers perspektiv kun også. Vanskelig. Jeg sier Sterling. Ja. Det er dobbelmagien. Jeg sier Sigurdsson, fordi jeg tok Sigurdsson på. Mm. Så det må jo være, nødvendigvis være mitt. Ja, jeg ville tatt Sigurdsson selv.
Ja. Du sier selv. Ja, for to kampers perspektiv. Mm. Ja. Ok. Kane eller Costa? Det er helt forferdelig. Ja, du har jo vært innom, du har vært inne på det her, akkurat her allerede. Mm. Du har sagt Kane allerede. Mm. Mm. Det visste jeg ikke. Jeg visste ikke at vi kom til å ha den diskusjonen, at det kom til å være så harmonisk. Men hva sier du da? Jeg ser Costa. Ja. Fordi han er mer jevn. Jevn og sikker. Ja, jeg tror i en runde der man ikke skal kaptein noen av de, så sier det også Costa. Ja, men jeg tror jeg på Costa får poeng denne runden enn Kane. Ok. Det er liksom Kane mot Everton, jeg tror ikke det blir noe der. Nei. Ok, vi går videre på rundt spillere. De beste tipsene. Belly. Hvem man burde ha på laget. Hunt. Jeg bytter en på Rooney. Nei, hvordan går det an? Rundens spillere. Vi er tilbake. Ukens kaptein. Hvem... det visste vi om å hoppe over. Ukens trippelkaptein. Ja. Ok, hvem er ukens viskaptein? Ukens kaptein Aguero. Ibrahimovic, ja. Synes jeg er ukens viskaptein. Ja, skal man... En spiller man... hvis man ikke tar Aguero da? Ja, Ibrahimovic er optimale valget, synes jeg. Ja. Jeg tror det. Ja, det er egentlig en veldig enkel uke. Ja. Sånn sett. Sett det på Aguero. Ja. Visekaptein Zlatan. Har du ikke muligheten til å ta på Aguero? Zlatan. Ja, har du ikke mulighet til å ta på Aguero, så... Så ordner du det. Ja, så ordner du bare få det til. Ja, men så må, ja. Ok. Ukens differensialspillere. Spiller som er eid av... Jon Roy, hvor mange prosent? 7,5. Riktig. Joho! Hvem? Jeg har en ganske overraskende liten luring. Ok. Robbie Brady? Ja. Ok. Ja, men det... Ja, det... Fikk poeng sist, og nå spiller begge de kampene. Eller begge gameweeks. Ja. En liten, hva skal vi kalle det? Hva vi kalte det sist? Risky business. Risky business. En liten risky business. Ok, artig. Er det greit? Jeg godkjenner det. du trenger ikke å godkjenne det. Jeg har godkjent det, så takk for det. Jeg godkjenner det også. Jeg godkjenner det. Jeg angrer litt for valget mitt, kjenner jeg. Hvorfor det? Ja, for jeg så, det var så... attraktiv med Kevin De Bruyne. Ja, De Bruyne. Takk. Som hadde 7,4%. Ja. Så det var liksom akkurat under den grensa. Ja, jeg tenker okay. Han har double game week. Ja. Han er jo en god fotballspiller. Hva Sané har? Hva sa du? Sané. Sané har vel veldig lav, tror jeg. 1,5. 1,5, ja. Så han også er kjempefin. Oi, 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 oi. Om ikke bedre. Jeg går for Sané. Ja, det er greit. Jeg endrer siste liten. Ja. Ja, det er en veldig fornuftig endring. Ja. For det er en realistisk spiller å ta på. Ja. Jeg sier en spiller nå som ikke har double game week, som jeg tror man kan, jeg tror at man kan kjøpe noe som en enabler. Jeg tror begrunnelsen min er at i 28 så er det 4 kamper. Det er ikke runden man kommer til å gjøre innhogg. Man kommer ikke til å ta igjen masse folk da, for alle blir å ha Siggy, alle blir å ha Lukaku, alle blir å ha Mané eller Firmino Coutinho, alle blir å ha de spillerne som potensielt får poeng. Mm. Så da tenker jeg at og sett på Gabbiadini nå. Jeg tror han blir å score mot Watford. Og jeg tror det er helt ok å ha 7 spillere som spiller i 28-eren. For jeg tror ikke det har så mye å si. Jeg tror det er viktig å den her runden som er make or break runden. Her må man henge på Aguero-toget, man må henge på de andre City-togene. Og jeg tror Gabbiadini med 5 mål på 3 kamper i England siden han kommer til å score nå. Mm. Og er da utrolig få folk. Ja. Men vil du? Ja, ok. Mm. Ja, jeg bare sier det. En enabler. Min. Jeg godkjenner den. Takk. Ok, ukens belgespiller. Det, ja. Jeg synes det er vanskelig. Kjempevanskelig. Ja. Så begynner jeg. Skal jeg begynne? Ja. Føler du deg naken når jeg ber deg om å begynne? Nei, jeg liker ikke. Ok, pisse på. Vet du hva? Jeg blir å si Deeney. Troy Deeney, ja. Han spiller mot Southampton, ikke sant? Ok, ja. Southampton er jo... Altså, de har jo hevet seg mange hakk. Men likevel, Deeney har fått poeng 4-5 siste eller noe. Ja. Det kan hende det er litt for sent, egentlig, men... Han har jo også, ja, 4 av de 5 har skårt 4 mål på de 5 siste kampene. Du synes han spiller bra? Nei, jeg bodde ikke. Nei, han ser jo tung ut da, som alltid sett gjort i hele karrieren. Han er en lente type som bare ser kjip ut, men får mål. Dette er et radikalt valg. Ja, er det det? Ja, det er det. Nei, det er kanskje ikke det. Kanskje vi har bare gått glipp av han. Og jeg har ikke tenkt på noe. Ja, det eneste frykten min er at det er for sent. Ja. Mm. Men bare isolert sett i denne kampen, som denne spalten ser på, så...
Ok, hva synes du da? Du, her har jeg faktisk Gabbiadini. Du har det? Ja, ja, ja. Han 6-7 nå, for han økte vel i natt til torsdag. Og ja, jeg synes, som du sa, du var inn på mye av det som var i sted. Altså. Jeg synes han ser veldig fin ut. Og ja. Det er denne runde her som er viktig. Ja. Neste runde har alle de viktige spillerne, så det vil det raske du har på siden, det vil ikke dra deg noen sted, tror jeg, uansett. Nei. Denne Måsen eller Snodgrassen eller et eller annet sånt. Altså, Snodgrass har jeg for så vidt en veldig åpen kamp da. Ja, men det, Bonnet, det er jo altså ikke men, det som gjør at du... Nei. Det er disse som du nevner, og da i tillegg Coleman eller Baines, i tillegg til de du nevnte i sted. Ja. Så Gabbiadini. Ukens belgespiller for meg heter John Stones. 4,7% har double game week. Jeg har trua på i hvert fall en clean sheet der. Og hvis han bare møter opp de to kampene, så hittet, hvis man må ta hit for å ta han på, verdt det. Synes han ikke har møtt opp hele sesongen. Ja, det sitter i forsvaret som ikke har møtt opp. Ja. Men jeg tror det kan bli poeng der. Jeg tror også det kan bli poeng. Jeg tror ikke det blir det, men jeg tror det kan bli det. Det er en forvirrende tilbakemelding. Okay. Nei, bare veldig fakta. Ja, jeg skjønner. Ukens Donk. Den spilleren som er da mange folk som ikke blir å levere den runden her. Kane. Mot Everton som låser igjen buret. Låse igjen buret? Rart. Tar låsen og bare... Ok, tjukk. Ja, nei, ok. Jeg forstår. Ja, for det må... For du sier at ta ut Kane, hvis du skal ta ut noen, for å få bakgøre. Jeg tar ut Kane, dessverre. Ja. Jeg har ikke lyst til å ta han ut. Nei. Jeg tror han kan, altså han kan fort score. Men jeg donker han for å få meg til selv til å føle meg bedre. Ja. Men ta han for å gjøre. Ja, det er viktig. Ja. Det er viktig. Altså, det bygger seg opp selv. Bygger seg litt opp selv, liksom. Jeg har jo nå vurdert... Jeg må jo enable litt for å få på han Aguero. Så ja. jeg må jo da få på Josh King. Jeg har ikke lyst til det før Old Trafford-kamp. Men det er på en måte der jeg står litt for å få en spiller i Game Week 28. Så jeg har satt Josh King på som bakgrunnsspillet på PC-en. Hatt det der i flere dager, bare for å vende meg til tanken, ikke sant? Se litt sånne mål. Herre er jo mot Aserbajdsjan, ikke sant? Ja. Josh King, ikke sant? Og så begynner jeg å bygge litt sånn, og så Ali da er på vei ut. Ja. Så han er jo ikke så god, ikke sant? Eriksen er mye bedre. Lastet ned et bilde av Ali og lagt i søppelkål. Ja, ja, også hvis noen spør sånn, ja, jeg vurderer Ali, altså ta ut Ali. Ja. Jeg sier ikke alle, ta ut Ali, fordi at han er ikke noe god, rett og slett. Og sånn, ikke sant? Så bygger jeg opp sånn inn, åh, så er det sånn bare, åh. Nå har jeg valget kan leve med, liksom. Ja, også sånn Gylfi nå, jeg får ikke han inn, han er ikke så god, ikke sant? Neste uke så er han best igjen. Ja. Så det er litt sånn hvis du må bygge opp for deg selv, da. Ja. Hvem er din nok, da? Ja, jeg hadde tenkt å si Kane. Kane? Ja, jeg bruker jo ikke triple cap, så jeg kanskje triple donker, kan jeg det? Ja. Oh. Er det lov, sånn på sparket her? Du kan si triple donk. Ja, jeg, da sier jeg rett og slett Costa, Lukaku og Kane. Ok. Wow. Ja men jeg det tror, kan gå til at alle driver. Jeg tror alle tre donker. Lukaku forventes nok ikke så mye av, men jeg tror en del forventer av Costa. Ja. Jeg tror ikke han skårer den kampen her. Samme Kane og Lukaku, så jeg triple donker alle tre. Ja. Jeg hadde skrevet Kane slash Lukaku, så jeg med på dem to. Men Costa tror jeg får poeng mot West Ham. Jeg donker Aguero. Nei, det gjør jeg ikke. Fy faen, altså. Det var like før jeg flyttet over bordet. Jeg donker Lukaku. Jeg har en kollega blant annet som hadde muligheten til å bytte han ut direkte for Aguero. Kjempefint å gjøre det. Skulle kunne gjøre det. Kun det bytte han gjør denne her. Og så bytte han Lukaku tilbake igjen i neste runde. Ville hell, ja. Å, fy faen. Det er deilig. Men det er bare den runden her han ikke blir å få poeng da. Ja. Neste runde så blir det jo bra igjen. Ja, ja. Det her er bare en veldig sånn isolert runde, der det bare handler om å få på Aguero, og så etterpå må du bare justere laget ditt tilbake. Rett og slett. Ok, vi er kommet til veis ende. Ja. Utrolig trivelig å ha deg på besøk, Marius. Kjempehyggelig. Hyggelig å være her. Hyggelig. Du er jo en... hvilken klesbutikk er det du vil anbefale? Nei, det er jo Brandstad, selvfølgelig. Og så Aston Villa, supporterklubb. Mm. Ja, Aston Villa, supporterklubb. Masse fint. Hva koster det å være medlem i året? Det er min far som betaler. Ja, ja. Ja, så jeg vet ikke. Pappa betaler. Nei, altså han gjør det for å... For en sikkerhet. Alt, for du ikke mest kontakt med sin søvn. Ja, ja. Og så har vi jo en egen sånn villasamtalegruppe også. Du og far din? Ja, meg og far og søskemaren og flere i familien. Vi er jo villa. Hele slekta er... Ja, hele slekta er fotballgale. Ja, altså vi... Også min onkel er Arsenal-supporter. Ja. Han har et eget Arsenal-rom i kjelleren. Er det han som har det rommet? Som har vært i nyheten og sånn?
Jeg tror det en fyr I Ålesund som har det samme. Ja, ja, det kommer. Jeg begynte å lure. Nei, det, det, han har ikke vært I noe medie med det. Nei, okay. Men der, der inne får jo ikke kona lov å være, for eksempel. Det rett, rett som han gjør. Rett som han gjør. Jeg har aldri vært der. Jeg får aldri lov å være der heller. Okay. Jeg Villa-supporter. Ja. Det Arsenal-supporter som skal inn. Altså, han på en måte Arsenal-tatovering her. Det, okay, og, han knallhard, altså. Knallhard. Og han nå det Wenger som får hate hans om dagen. Før har? Har han hatet Wenger lenge? Ja, han ønsker større... han har det. Okay. Han, men han litt sånn hatelsk, men nå det på hat igjen, tror jeg. Altså. Han forstår jeg veldig godt. Ja. Ok, utrolig artig liten anekdote på tampen. Tusen takk, Jon Roar, for at du var her. Hyggelig å være her. Takk til deg, Martin. Takk til meg. Og så lykke til med kaptein Aguero. Lykke til med Aguero. Aguero, ja. Lykke til. Sett hva du gjør, få han på. Lykke til. Ok, ha det bra. Ha det. Ha det. Fantasy.